Da skal jeg lage gode hjemmelagde fiskepinner, lagd på grunn av raske og gode. Det må jo være veldig sunt. Ja, det støtter vi veldig. Og går det for du har en del fiske i også? Den er da over 80% med fiske, vil jeg type. Veldig bra. I vanlige fiskepinner er det noe mindre, men til mer til bedre er det. Og går det for du har litt godt tilbehør også? Det stemmer, vet du. Men det som overrasker meg, kanskje, som du fortalte også, det er at man tror kanskje gjerne at det er bare laks og sild og de her feite fiskene som det er mye omega-3 i. Men får du nok omega-3 ved å spise en skrei porsjon? Ja, altså hvis du spiser noe for et voksen menneske, så spiser en relativt god porsjon. Så 150 gram dekker faktisk det mange antar som et dagsbehov. Og det er kanskje litt nytt i dette. Ja, det er ganske overraskende. Ja, du vet jo at man blir hva man spiser. Jaha. Nå viser det ikke så godt på deg da, men man blir ikke dosk. Man spiser dosk. I dag skal jeg lage fiskepinner, og det er jeg vokst opp med hjemmefra, med amerikansk grønnsaksblanding og pinner som man åpner opp fra pakkene. Men barn de liker gjerne å både være med på matlaging, og de liker den type mat. Og det er mye bedre når man lager det på fersk fisk, fin skreifilet, veldig, veldig sunt, veldig godt. Og så synes ungene det er veldig gøy med fasongene på det. Jeg tar en fersk, fin filet, helt beinfri, kutter den i stykker på, ja, cirka 5 centimeter. De stykkene legger jeg på en tallerken, og så skal vi ta og marinere de litt, og gi de ekstra god smak. Spesielt det partiet her, så pleier jeg å ta med ungene mine på det, når jeg skal lage det. Når de ser hva som er i, så får de også lyst til å smake det. Litt pepper. Litt salt. Bittelitt Worcestersaus. Det er en engelsk, litt sånn kryddersaus. Man kan bruke sojasaus hvis man vil det, eller man kan bare sløyfe det. Litt limesaft. Lime er min favoritt ingrediens og lukt. Sånn. Blander vi bare det godt, og så skal det stå og marinere i 5 sekunder. Eller litt lengre hvis man vil det. Så har jeg laget brødkrumme på fersk brød. Da blir smaken mye bedre når man tar et godt ferskbrød. Mel. Så har jeg litt egg. Fisker det bare lett opp. Begynner vi med å legge fisken i mel. Så vi får dekket den godt med litt mel først. Da tar vi den over i egg. Litt av poenget når man lager hjemmelag også, at de skal ikke se ut som firkant av pøkker. Skal se hjemmelaget ut. Blander man de godt, så egget henger seg godt på hele fisken. Så tar vi det rett over i brødkrummen. Veldig greit å bruke gaffler sånn som jeg gjør nå, for da slipper man å få fiske fingre også. Da er de klare til steking. Ta den fin og klar. Og det lukter jo så utrolig godt. Krispig og fint. Da legger vi det rett på tallerken. Så har jeg laget deilig eggesmør. Det liker ungene mine veldig godt. Kokt egg. Smeltet smør. Salt, pepper. Masse persille oppi. Sprøstekte flotte fiskefingre, og det er ernæringsrikt og sunt til hverdags og til fest.